Det er jo familien min da, det er jo det. Å være i naturen og tilbringe tid med hunder, det er fantastisk. Jeg heter Cato Myhre. Jeg er opprinnelig fra Stjørdal. Interessen for hobbyen har jo vært i mange år, kanskje 15 år. Jeg har følt med fra sidelinja i snart 15 år. Har jo alltid hatt en liten drøm om å prøve å kjøre det. Målsettinga er å komme seg rundt, komme seg i mål. Og ha en skikkelig fin tur da. Trening og pleie og rekreasjon, eller restitusjon, mener jeg, av hundene. Det er jo jeg som får trene minst. Så det er nok jeg som blir det svakeste leddet på spannet, tror jeg. Det er jo et tøft løp, det er ikke noe tvil om. Det er mye bakker, det er mye uvær, ofte. Jeg tror at det ikke blir noe lett tur, det er ganske innstilt på at det ikke blir. Men man må jo gjøre jobben på forhånd. Få trene hundene. Det er jo hundene som er motoren, og som gjør jobben, og som er i atletene. Jeg som kjører dem og prøver å trene dem og gjøre den jobben, jeg tilpasser jo bare, jeg tilrettelegger jo for hundene, så at de kan trene best mulig. Så jeg er jo på en måte, kanskje treneren deres da. Så en motivator, og så må jeg prøve å være lederen deres da. På en positiv måte da.